Heilgris, ich Ersturmgeist, der i det kommende år skal skrive deres fører für Germania, Stadt und Reich. Wir skal storme reichet rundt, like til koloniene und tilbake. Liebe Gris, ich kalle dem det, må kalle dem det, hier ich sitzer i en varm buss, i Germania Mitte, på veg ned Wilhelmstraße i Sneilefart. Ikke bare en gris, de mein gissegiss, lysere, lysebrun oder helt enkelt grå. Wir deutscher lieber griser, svin, schwein, som vi kaller det. Når vi ikke spiser svin, lager vi lyd som griser, oder schweine om de vil. Nein, ikke nasesvin. Den tid heldigvis forbi. Sorgsolen hänger über mich, Mutter, und den stark. Kanske det där Germanias brandgule glant kommer fra, dette skjebnesvangre brennende licht i mitt indre, som ich så ofte kender igjen i omgivelsene. Du ville immer at ich skulle være glücklich, at ich skulle leve und lachen und lieben. Det var derfor ich ikke kom heim til dich oftere på slutten, Mutter. Ich fryktet at bli trukket ut av sorgsolen und inn i depressionens schwarze hull. Slik gikk det min arme frende. Der satt 6 år för sig selv i missmot. Efter sin mutters död.